Hvor går denne bussen? Den går til sentrum. Hvor går denne bussen? Den går til sentrum. Når går neste tog? Det går om 10 minutter. Når går neste tog? Det går om 10 minutter. Hvor kan jeg kjøpe billett? Du kan kjøpe billett på automaten eller i appen. Hvor kan jeg kjøpe billett? Du kan kjøpe billett på automaten eller i appen. Må jeg bytte buss her? Ja, du må bytte til linje 21. Må jeg bytte buss her? Ja, du må bytte til linje 21. Hvordan kommer jeg meg til flyplassen? Du kan ta flytoget eller buss. Hvordan kommer jeg meg til flyplassen? Du kan ta flytoget eller buss. Har dere ledige rom? Ja, vi har et dobbeltrom ledig. Har dere ledige rom? Ja, vi har et dobbeltrom ledig. Hva koster det per natt? Det koster 1200 kroner per natt. Hva koster det per natt? Det koster 1200 kroner per natt. Er frokost inkludert? Ja, frokost er inkludert i prisen. Er frokost inkludert? Ja, frokost er inkludert i prisen. Når er utsjekking? Utsjekking er klokken 11. Når er utsjekking? Utsjekking er klokken 11. Kan jeg få en ekstra nøkkel? Ja, det ordner vi. Kan jeg få en ekstra nøkkel? Ja, det ordner vi. Har dere en meny på engelsk? Ja, her er den. Har dere en meny på engelsk? Ja, her er den. Hva anbefaler du? Jeg anbefaler dagens fisk. Hva anbefaler du? Jeg anbefaler dagens fisk. Er det vegetarisk? Ja, det er helt vegetarisk. Er det vegetarisk? Ja, det er helt vegetarisk. Kan jeg få vann, takk? Selvfølgelig, med eller uten kullsyre. Kan jeg få vann, takk? Selvfølgelig, med eller uten kullsyre. Kan jeg få regningen, takk? Ja, den kommer med en gang. Kan jeg få regningen, takk? Ja, den kommer med en gang. Unnskyld, hvor er nærmeste butikk? Den er rett rundt hjørnet. Unnskyld, hvor er nærmeste butikk? Den er rett rundt hjørnet. Hvordan kommer jeg meg til operahuset? Gå rett fram og ta til venstre ved lyskrysset. Hvordan kommer jeg meg til operahuset? Gå rett fram og ta til venstre ved lyskrysset. Er det langt dit? Nei, bare 5 minutters gange. Er det langt dit? Nei, bare 5 minutters gange. Kan jeg gå dit til fots? Ja, det er veldig enkelt å finne fram. Kan jeg gå dit til fots? Ja, det er veldig enkelt å finne fram. Finnes det et apotek i nærheten? Ja, det ligger et apotek ved kjøpesenteret. Finnes det et apotek i nærheten? Ja, det ligger et apotek ved kjøpesenteret. Hva koster denne? Den koster 299 kroner. Hva koster denne? Den koster 299 kroner. Har dere denne i en annen størrelse? Ja,
vi har den i medium og large. Har dere denne i en annen størrelse? Ja, vi har den i medium og large. Kan jeg betale med kort? Ja, vi tar både Visa og Mastercard. Kan jeg betale med kort? Ja, vi tar både Visa og Mastercard. Har dere tax-free? Ja, du får tax-free hvis du bor utenfor Norge. Har dere tax-free? Ja, du får tax-free hvis du bor utenfor Norge. Kan jeg bytte denne senere? Ja, innen 30 dager med kvittering. Kan jeg bytte denne senere? Ja, innen 30 dager med kvittering. Kan du hjelpe meg? Ja, hva trenger du hjelp med? Kan du hjelpe meg? Ja, hva trenger du hjelp med? Jeg har mistet passet mitt. Hva gjør jeg? Du må kontakte ambassaden. Jeg har mistet passet mitt. Hva gjør jeg? Du må kontakte ambassaden. Hvor er nærmeste politi? Det er en politistasjon 200 meter herfra. Hvor er nærmeste politi? Det er en politistasjon 200 meter herfra. Jeg føler meg dårlig. Hvor er nærmeste lege? Du kan gå til legevakten ved sykehuset. Jeg føler meg dårlig. Hvor er nærmeste lege? Du kan gå til legevakten ved sykehuset. Hva er nødnummeret i Norge? 112 for politi, 113 for ambulanse. Hva er nødnummeret i Norge? 112 for politi, 113 for ambulanse.